I dag er det 26. november, og i dag har jeg fått vite at 1.1.2019 så er jeg pensjonist. Da måtte jeg feire det i dag, siden jeg har tatt med meg litt mat og litt kaffe og litt å kose meg med oppe i Solheimskogen. Som dere ser, så er det skog på alle kanter, og over så er det skyfri himmel i dag. Og det er akkurat sånn jeg føler det nå. Nå ser jeg fremover til å kunne bruke enda mer tid i skogen. Det gleder jeg meg til. Da har jeg spist litt grann og tatt en kopp kaffe og sitter i telt, men da fant jeg ut at jeg har 21 arbeidsdager igjen å jobbe. Nå kan jeg begynne å planlegge for en ny epoke, og det er ikke så veldig overraskende at det har mye med naturen å gjøre. Og det gleder jeg meg veldig til, selvfølgelig. Ha en god ettermiddag.